fortelling. Søsken alle mann, hjelper vi hverandre i alle verdens land. Velkommen til Trondheim. I dag så har vi feiret 150-årsjubileumet til Norges Røde Kors her i Trondheim. Vi har vært på torget. Vi har fylt ene torgkvadranten til randen av Røde Kors-aktiviteter, av frivillige, av standmateriell og informasjon og kunnskap om Røde Kors sin historie og Røde Kors som organisasjon. Og selvfølgelig den frivilligheten og aktiviteten vi har i Norge i dag. Nei, den ikke farlig. Her er det. Her er sikker. Skal mamma ta igjen. Se her da. Bra. Det vi har klart å profilere her i dag, det her handler om hjelpekorpsene og hjelpekorpsene sine aktiviteter. Det handler om omsorg, om omsorg sin besøkstjeneste, om omsorg sin håndarbeidsgruppe. Det har handlet om flyktningeguider. Vi har hatt folk som har kommet hit og fått informasjon om leksehjelp. Vi har hatt masse interesse knyttet til ungdom og ungdoms sitt prosjekt Trykk på pauseknappen. Og det å kunne ta en pause fra stress og hverdagsmas. Og vi har hatt utdeling av betydelige mengder med sjokolade, drops og is. Hvis man har sjokoladebit. Vær så god. Jeg har mer. Alle skal få. I tillegg så har vi fått besøk av Rita Ottervik. Rita har vært her og høytidlig åpnet den røde benken. Hun har slått seg ned på benken og tatt en prat med oss om både frivillighet, om Røde Kors og om vår historie og ikke minst det bidraget vi gir til samfunnet i dag med alle våre frivillige, alle våre aktiviteter og det mangfoldet av medmenneskelighet som vi har i vår organisasjon. Mye av det dere driver på med er å ta vare på andre. Og det å inspirere folk til, du må ikke være aktiv Røde Korser for å ta del i arbeidet. Det at dere inspirerer alle til å tenke at det å ta en prat med noen på en benk, ta en kopp kaffe hjem til noen, det kan ha avgjørende betydning for livskvaliteten til begge to egentlig.